Bare hør på lyden her. Nå skal det handle om tastatur. Logitech har kommet opp med et nytt tastatur som heter MX Keys Mini, og da også for Mac spesifikt. Og det tastaturet her er helt identisk med det tastaturet her, MX Keys for Mac, som jeg har brukt nå i cirka 1 års tid, med unntak av da den biten der. Altså vi kapper av cirka 40%, kvitter oss med piltaster og noen funksjonstaster, og ikke minst da kalkulatoren, hvis vi kan kalle det det. Så la oss bare unboxe det her umiddelbart. Her har vi da tastaturet. Utover det i pakken så ligger det da sannsynligvis da en kabel. Det gjør det. USB-C til USB-C. Og fullada så vil tastaturet være operativt i 10 dager hvis du da bruker det av bakbelysningen. Og uten bakbelysningen så skal det visstnok da holde i cirka 5 måneder. Og som jeg nevnte, det her er jo da 2 identiske tastaturer. Det kan vi jo se hvis vi også da snur det på hvordan det er utformet på baksiden. Helt likt. USB-C der, av og på knapp der. Og jeg nevnte jo bakbelysningen. Og den bakbelysningen er også, kall det smart da, for det er en nærhetssensor i begge disse tastaturene, som da vil merke seg når fingrene kommer i nærheten av tastaturet. Og det er jo selvfølgelig mye lettere å oppdage hvis vi da skrur av lyset, så la meg skru av lyset. Nå er det litt lettere å se at lyset på tastaturet, på da MX Keys tastaturet, er slått av, fordi jeg ikke har hatt fingrene borti. Du ser det andre tastaturet, MX Keys Mini, står og lyser nå, fordi den skal da paire til en maskin. Men la oss se hva som skjer med tastaturet mitt nå, når jeg tar fingrene bort mot. Lyser opp. Og der kan du justere også da manuelt, hvis du skulle ønske det. Som sagt, jeg har brukt det tastaturet her, og den musen her nå i 1 års tid. Sverger til begge to. Kunne ikke falt meg inn å gå tilbake til Apple sitt flatere tastatur, og ikke minst da, den mer paddeflate musa fra Apple. Lik pris på begge to, så veiledende pris 12,99 er tilgjengelig fra og med nå. Og en av de aller viktigste fordelene, vil jeg påstå, med det tastaturet her, er muligheten til å koble på 3 enheter. Ikke nødvendigvis 3 enheter samtidig, men her, funksjonsknappen 1, 2, 3. Her kan du velge mellom 3 enheter, og det er det jeg har gjort nå per dags dato. Her ligger jo funksjonsknappene, eller valget mellom da de 3 tastaturene, ligger her borte. Så jeg bruker tastaturet til min MacBook Pro, jeg bruker tastaturet til min MacBook Mini, og da på iPaden, som da står ved siden av skjermen min, som en slags sånn ekstra skjerm, hvis jeg for eksempel som nå da, har notatene til det jeg snakker om akkurat nå. Og det som kanskje er noe av det unike med dette tastaturet da, sammenlignet med storebroren, hvis vi kan kalle det, det er 3 spesifikke knapper som jeg ikke har sett på andre tastaturer i hvert fall. Og den ene er da F6-knappen, som er en egen dikteringsknapp. Så trykker du på den, så kan du da snakke, altså fra tale til tekst. F7-knappen, emoji-knappen, som da vil åpne opp emoji-vinduet øyeblikkelig, slik at du kan velge å sende ut hjertefjes, smilefjes, latterfjes, I'm on fire og så videre i løpet av noen få sekunder. Og så har du da den her, F9-knappen, som da er for å mute mikrofonen. Nå har jo alle tastaturer stort sett hatt mute-knapp i lang tid, men hva er det de da har muta? Jo, da har de muta høyttaleren, ikke mikrofonen. Så i disse dager med Zoom, Teams, Google Meet, Cisco, WebEx, what have you, så sitter vi jo kanskje da titt ofte i en eller annen videosamtale, i et eller annet webinar, hvor vi kanskje da glemmer at mikrofonen står på. Så med F9, altså med mute-knappen for mikrofonen, så kan du jo veldig hurtig skru av mikrofonen din, fremfor å måtte da fram med musa, inn på den respektive applikasjonen du bruker, og så finne fram da til mute-knappen. Mye hurtigere å bare trykke på F9. Så det er egentlig ikke så veldig mye mer å si om dette tastaturet enn det. Kommer i 3 utgaver. Jeg sitter jo her da med den lysegrå. Den kommer også da i graphite,
som sånn tilnærmet svart, og for de som måtte ønske det, rosa i tillegg. Tastaturet også kompatibelt med Logibolt USB-mottagere, altså da den lille USB-donglen som du putter da inn, for eksempel da i din Mac Mini, for gudene skal vite hvor frustrerende det når du en gang iblant må reboote Mac Minien, så du jo faktisk da avhengig av enten at du har kablet tastatur, eller at du har denne USB-donglen. For før du da har tastet inn passordet ditt, så vil faktisk da ikke Mac Minien til Apple klare å fange opp da USB-tastaturet. Medfølger ikke, så den må da kjøpes i tillegg. Veiledende utsalgspris, som jeg sa, 12,99, finnes tilgjengelig hos de største retail-kjedene som Elkjøp, eventuelt da direkte inne på logitech.no. Bare hør på lyden her før vi runder av. Et strålende lite tastatur som kan fungere mot 3 maskiner, enkelt via Bluetooth, og det til en ganske så fin pris, og med da bakbelysning. Dette et vanvittig godt tastatur.